Hej, jeg heter Asa og jeg kommer fra websene til Synergi og jeg skal i hesson klippen forklare at sinter om en funksjon som heter Flatgen til en øyelig hent funksjon som du kan bruke hvis du får nekva telteposter ved nekva imensk oppgave og for å holde styr av disse oppgavene så kan du bruke Flatgen og notere der at her en oppgave, her en oppgave og så framveis. Og Flatgen ligger her på en øyelig telteposten. Her det som nå her og i innbakkene kommer og i teltpostskipan Outlook 2020 og jeg feier hver morgen nekvar teltepostar etter ved vikskiftet og nå skal jeg så lese alle teltepostene jeg har finnet. Og her til dømes en teltposter, her sender hei Mitchell, kan så vaske trappene nåra for onker mala og det ser ikke pent ut. Og det klikker jeg så her, og til for ikke gjøre bant nå, jeg kan så se at her en oppgave jeg kan minnes til å gjøre. Og så leser jeg alle teltepostene oman etter, kan lese til dømes hesa. Hei til fundarfrasøkning, sier meg fra om til å akseptere henne. Og det har vi ikke tog å gjøre bant nå heldig, så jeg kan truste at hakke bant. Og det kan være at det flere forskjellige vi setter noen oppgaver her. Her noen oppgaver i øtlen her bant. Og etter håndene som tog en ganger, så rukker der nye, her den overste telteposten, og man sier til at nå en oppgave helt her nere. Og for at ikke at oppgavene skal renne ferdig helt ned i flere måneder etter så kan man atlatna bruka til at man sorterer oppgavene på vi flatjen, man trøster av flatjen, og så ser man alle de oppgavene som man har liggende. Da jeg så har vasket trappene, så kan jeg så hakka det her av. Jeg kan enten høyreklikke og fjerne flatjen, kan jeg. Så løs, nå rekker jeg henten oppgaven vekk, nå har vi ordnet den. Og til dømes her beint kan jeg eisne, her har vi eisninger to til kaldsøtene, og jeg kan ha såleis. Nu har jeg bare tverr, det tror oppgaver etter her beint, og det kanskje slett ikke gale på handamaten, så kan jeg så atter få noen telteposter og sortera ved at fletje av og av for å vite om det er noen oppgaver som hastar å gjøre beint nå. Her en lette måte at ha øyeblikk på sånne oppgaver og på sånne telteposter, så det ikke alle ser ut som lukker viktigere ut. Takk for det. Det har vært det for Hesfer.